Ja, her jo vårt bidrag til Tøyen Utgalleri da. Tarald Fiskå, Kvernland, har tidligere vært tagger. I dag han gatekunstner og arkitekt. Startet vel med graffiti og litt tagging da vi var sånn 11-12. Noe rundt der, det var jo en naturlig videreføring av en interesse for å tegne. Den mentaliteten, eller slogan, at det var mer spennende med noen farger enn de grå betongveggene. Da. Typiske steder vi malte var langs T-banelinjen, T-banestasjoner. Vi hadde veldig respekt, det ble opplært av de som var litt eldre enn oss. Da. Vi hadde respekt for privat eiendom og tagget aldri på noens eiendeler. Så det var de forlatte veggene vi kunne finne rundt omkring. Ja, på den tiden var det jo definitivt en sånn rebelskhet og en konflikt da, mellom taggerne og sporveiene. Og hvorfor sporveien ikke går inn under privat eiendom, det litt vanskelig å si. Det sånn ja, det ikke en privat person da. Det går ikke utover noen privat, så det var det vi unnskyldte oss med. Da har vi jo de stedene for de litt ekstra eventyrlystene, som det å gå opp og balansere bortover den ganske smale kanten og få satt sitt inntrykk. En viss del av taggingen er for meg fremdeles tagging, og jeg har ikke den sånn store verdien, men det er en del av kulturen, og det har sin plass. Og det er en del av bybildet, det er noe urbant og naturlig over det at det blir tagget på diverse vegger. Men graffiti er en kunstform. Det er noen som ikke har satt pris på de som har vært og malt tidligere. Selv om Kjernland ikke tagger aktivt lenger, hender at han møter opp med gamle kjente. Er ikke imot en gang i året kanskje samles noen gamle kamerater og gå og lage noen graffiti, men da er det mye enklere og greiere å gå til en lovlig vegg og ha det trygt og fint. Den er fin den der.